skyldrøken. Har de fyr? South State Moro. Har de fyr? Gjør det uten takk. Rull en til meg og er de snill. Kent, Prince, Benson and Hedges. Lucky Strike. Radioresepsjons store sigaretttest. Ja, for det florerer jo av forskjellige sigarettmerker ute i den store verden, og vi tenkte vi skulle prøve å få en oversikt en gang for alle hvilke sigaretter som er da de beste, og de ja, som smaker best og som er best for deg, rett og slett. Det er jo sånn at sigaretter er faktisk fortsatt lovlig, tro det eller ei, og jeg har fortsatt ikke sett et forbrukerprogram som har valgt å fokusere på den beste sigaretten, for man vil jo ikke bli lurt når man kjøper sigaretter heller. Nei da. Og så er det jo ofte det at når at du, om du røyker daglig, eller at du skal på fest og festrøyker litt, så tenderer det til at du kjøper de faste liksom, sigarettene hver eneste gang. Og jeg er i løpet av den testen her veldig nysgjerrig på om at jeg egentlig burde bytte merke. At det finnes noe som er mye mer spennende enn det jeg røyker i dag. Jeg vil bare understreke da, at dette her er ikke noen sånn oppfordring til lytterne våre om å begynne å røyke på noe som helst måte. Oh, nei, nei, nei. Alle resepsjonistene har, altså vi røyker ikke til vanlig, men det hender vi tar en sigg i ny og ned. Vi prøver å bli kvitt uvanen, men allikevel så har vi lyst til å, da, å ta tak i dette segmentet som er sigarettforbrukertest. Men jeg vil ikke si at jeg vil ikke nekte noen å begynne å røyke heller, fordi tobaksfirmaene driver også med verdiskapning på lik linje med for eksempel da et helt vanlig firma som selger datamaskiner. Det vi bare ønsker er at dette ikke skal bli sett på som en tobakkoforherligelse. Men det er det jo på mange måter hvis man da finner en røyk som man liker ordentlig godt. Kan ikke, vi, altså, vi skal ikke oppfordre lytterne til å begynne å røyke. Det vi kan si, de som røyker, ja vel, ikke... Fortsett det er bare en test, Tore. Ikke, jeg synes ikke... Test er jo veldig god reklame da. Ja, jeg tenker at den som vinner røyktesten får da stempelet best i test i radioresepsjonen. Vil nok tro at den kommer til å selge ganske bra. Jo. Men hvis du kommer neder, så vil du da få veldig dårlig reklame. Ja, det er sant, så det går jo opp i opp. Ja, ja. Hva slags sigaretter er det vi skal teste i dag? Jeg skulle først... Vi skal teste de to bautene i norsk sigarettindustri, nemlig Prince Rød og... Marlboro rød. Eller Prins, som det heter her i Norge, selv om det skrives Prins. Ja, det er jo laget, det er jo en dansk oppfinnelse dette, denne Prins, mens Marlboro er vel en amerikansk, ja, vel... av den, ja. Er ikke amerikanske cowboy-sigaretten? Noen sier jo også for moro skyld Prins har. Ja, eller rødprins, rød som det også blir kalt. Skal vi bare, vi får begynne, skal vi begynne med Prins, eller Prins? Ja, det kan vi gjøre. Jeg skal skru på viften her, gutter. Ja. Hva kan du fortelle om Prins ut fra pakningen? Kanskje Bjørte skal gjøre dette her? Ja, det står jo med store bokstaver at dette kan føre til, hvis du røyker den sigaretten her, at den kan føre til en langsom og smertefull død. Tortur blir jo ofte det kalt. Men det står også her at denne tobakken i Prins er av så høy kvalitet. Den har ligget lagret i 2,5 år. Er det sant? Ja, for å gi den smaken som Prins gir. Rich taste, står det ikke også det? Ja, som betyr rik smak. Da må jo også tobakken bli fryktelig. Vi må alle ha en sigarett. Ja. Men det er kanskje ikke noen fare for det, at den er lagret da på et fuktig sted? Nei. Da skal jeg tenne. Gjør det så fort som mulig. Ja. Men vi har ikke, altså... umiddelbar reaksjon. Å, herregud, dette, vi må ha hver vår fyrstikke eske, folk. Ja, det må vi, men sånne ting lærer man etter hvert. Sånn, ja. Skal vi se. Jo, første inntrykk er holder høy kvalitet, føler jeg. Den gjør det. Jeg hadde forventet meg at den skulle være tørrere, men den er jo relativt sterk for meg. Ja, men jeg synes at det jeg synes er bra med Prins, sånn som jeg har forstått det, at det, den virker veldig uparfumert. Den virker som veldig ren tobakk. Den går for å være veldig uparfumert, ja. Den er i skarpeste lag for meg. Ja, den er litt sterk, altså. Jeg synes den er tøff, ja. Ja, den er tøff, ja. Ja, men det er kanskje ikke noe man burde gjøre til en vane å røyke den type Prins, da. Nei, men hvis du ser tøff ut, så vil du se tøff ut med en hvilken som helst sigarett. Ikke tøffere med Prins. Ja, men det er altså merkevarebygging, hva du går med av røykepakke på deg, altså. Hvordan du vil framstå. Nei, dette er litt for sterk for meg. Jeg synes ikke det var så gærent, ja. Jeg vil si at dette er en røyk man tar seg i ordentlig godt lag. Ja. Så jeg, hvis jeg skal gi den en poeng, da, eller et poeng, vi opererer jo her i prosent fra 0 til 100, ja. Så gir jeg, hvis jeg... Jeg vil kjenne rett og slett at jeg blir litt grann en svimmel også. Jeg gir 75%, ja. 75, ja. 75% for Tore. Hvis du gir så høyt, da må jo jeg gir 58. 58. Oi, det er ikke bedre enn sånn, jeg. Jeg synes også det er en stødig ryddesigarett. Du vet hva du får. Litt sterk, så jeg gir den 65. Ja. Veldig tettpakket inni 65, ja. Stenner. Det er over middels, da. Yes. Yes. Vi må vel regne ut litt grann, og... Vi skal teste Marlboro rød etter at vi har hørt det neste. Jeg har ikke ledet noen ting, jeg. Nei, Marlboro.
Marlboro er kongen av sigaretter. Ja, det er ikke uvanlig at du begynner å lære litt når du røyker. Oh. Unnskyld, frøken. Har de fyr? Southstate. Har de fyr? Gi deg et uttak. Rull en til meg og er de snill. Kent, Prince, Benson & Hedges. Strike. Radioresepsjons store sigaretttest. Jeg må komme med litt dementi til min poengsum for rødprins. Jeg sa 65, men umiddelbart etter at jeg hadde røkt da kanskje 4-5 trekk av den, og under Imsterk og Morningsong, var det det? Ja, så fikk jeg vondt i hodet. Så jeg må nok gå ned til 45. Mm. Og da, etter å ha regnet ut, så blir det da 59% til prins, som jeg da tastet inn i listen vår. Men du har jo også slitt under sendingen med ettervirkningene av chili con carne som du spiste i går. Ja. Det som skjer ofte når du tar deg en sigarett er at da får du ofte systemet i gang igjen. Mm. Du har ikke merket noe til det? Ikke forløpig faktisk. Ja. Rart med det. Vi skal over på en helt ny sigarett her i radioresepsjons store sigaretttest, og det er da den store kongen av sigaretter, nemlig Marlboro fra storprodusenten Philip Morris, som skal i illen for første gang noensinne. Jeg kan jo lese litt om hva de inneholder i forhold til prinsen, det danske alternativet. Er det sterkere? Jeg har aldri lurt på. Du, det er helt ekstremt lite forskjell på de to sigarettmerkene, selv om man kanskje ikke skulle tro det. Det er 10 milligram tjære i begge, det er 10 milligram karbonmonoksid i begge, men i prinsen er det 0,1 milligram mer nikotin. Så du blir mer tilfredsstilt av en prins enn av en Marlboro. Og sånn sett så får du jo pluss for det. Litt derfor jeg ga 75%. Så bra da. Men en annen ting med Marlboro, Tore, er jo at det da svirrer en enorm mengde myter rundt dette merket her. Mm. At det egentlig er liksom kamuflert rasisme. Ja, det ble jo sagt at Ku Klux Klan har vært med å finansiere denne tobakstypen, og da fått lurt inn tre K-er på selve pakken. Og det er faktisk sant. Og i tillegg kan man, hvis man snur pakken opp ned og leser ordet bakfra, samtidig som man tenker at bokstaven andre veien er ganske søkt, men det er der, så står det Horrible Jew, også på pakken. En forferdelig jøde da, som da er en av kampsakene da til Ku Klux Klan. Så det passer jo veldig bra egentlig med den teorien da. Men Kjøstheim, det reagerer du sterkt på? Jeg reagerer veldig sterkt på det, hvis det stemmer. Hvis det stemmer, men ja, jeg tar skarpt avstand fra det uansett. Men du må prøve å isolere det, altså de ryktene og konspirasjonsteorien fra smaken som vi nå skal teste. Selvfølgelig, det må jeg nå legge til side. Nå må jeg legge det til side, og så må jeg bare smake den helt objektivt. Jeg prøver å tenne min første Marlboro. Ja, den måtte meg da. Det er nok en bedre sigarett. Har du litt gøy til meg også? Oi, sånn. Da fikk jeg bort på... Det er en langt bedre sigarett, synes jeg, da. Det er mer parfymert, det merker man med en gang. De har jobbet litt mer med smaken, da. Men du, men kjenner også at den er mye, mye tørrere enn prinsen. Ja, den er det, men det er tydelig at jeg tror man blir like gæren av å røyke mye Marlboro som å røyke mye prins. Fordi den smaker veldig kunstig. Samtidig synes jeg de har kommet frem til en god formel på hva slags smak. Den er litt friskere også, den er litt friskere i smaken. Den er luftigere også, men likevel merker jeg i hvert fall veldig raskt at det blir tørrere i halsen. Jeg blir også det. Veldig fort tørrere i halsen, og det trekker veldig ned hos meg. Du blir ikke tørrere i halsen? Ikke tørrere i halsen av Marlboro. Jeg er litt skuffet over at jeg ikke får meg like mye nikotin, selv om den smaker så mye bedre egentlig. Men det er ikke et kriterie i testen at det skal inneholde mest mulig nikotin. Nei, men jeg føler veldig at jeg blir mer tilfredsstilt av mer nikotin. Men jeg synes den er bedre enn en light versjon som jeg har også smakt, så synes jeg det er mer smak i den her. Nå er ikke den testet offisielt. Nei, det er ikke det. Så da, ja, jeg kaster det tilbake. Stryk det av protokollen. Jeg synes dette var godt, ja. 79% er det bedre. Oi, sånn. 79%, du. Du gir veldig høyt, altså. Det er 4% mer enn du ga til Prince, tror jeg. Stemmer det? Jeg høyner også. Jeg går opp til 60%. Og daven. Du er ganske nøkteren, egentlig. Jeg også må si... Om dette her er sigaretter på høyt nivå, jeg skal ikke gå så høyt. Jeg skal gå til 60 også, faktisk. Det er ganske bra. For jeg forventer meg at her er det så mye i den testen som jeg kommer til å få smake i fremover, som jeg ikke har smakt tidligere. Så jeg satser på at jeg får noe bedre enn dette her. Ja. Ok, vi stopper røkken. Ja. Du må regne, du regner ut under sangene, eller? Ja, for jeg har ikke tid til å drive og regne ut akkurat nå, her direkte på lufta. Det blir for mye for langt. Det skjønner jeg. Vi skal taste den inn i listen vår, og så vil du få nøyaktige resultater i radioresepsjons store sigarettest, om bare noen få strakser. 66% til Prince, altså. Nei, unnskyld, 59,34. Vi skal være helt korrekte, så skal jeg regne ut. Oi, oi, oi. Og ja, jeg skal si at det står ganske...
Det er ganske jevnt mellom Prince og Marlboro, men Marlboro har en foreløpig førsteplass med 66,34%, mens Prince er da ned på 59,34%. Det er ikke imponerende, synes jeg, av så store produsenter og så populære merker, men vi får se hva som kommer av mulige sigaretttyper senere. Det stemmer. Kan være bedre. Det stemmer. Vi har fått en tekstmelding fra Øyvind som sier at vi må ta høyde, på, høyde for at Marlboro setter spesielt... Det mye lukt i klærne når vi røyker det. Jeg trodde det var en ren smakskonkurranse, men hvis det, altså. Du legger til sånne kriterier, så ja vel. Det er vanskelig for oss å drive og måle det rett etterpå, etter at vi har testet disse sigarettene. Vi kan eventuelt ta en sånn oppfølgingstest i morgen, og så se hva klærne lukter. Altså sigarettlukter klærtest. Ja. Det er noe som synes er litt usmakelig test dette her, og vi er helt enige i det, og igjen, dette her er kun en forbrukertest, for vi vet at det er mange som benytter seg av sigaretter der ute, og de har til nå ikke hatt noen egen forbrukertest. Så det, ja, det vil jeg oppfordre altså lytterne våre til ikke å begynne å røyke. Det er dumt, du kan dø av det. Men det er lov å smake. Det er lov å... Nei, det er, nei, vi oppfordrer heller ikke oppfordrer til å smake. Oppfordrer ikke til å smake, eller? Nei. Vi smaker for dem. Ja, det er sant det. Ja. Skal vi legge den testen død for i dag? For i dag, ja, men det blir mer sigaretttesting neste mandag. Ok, vi skal snart ha et foredrag av meg. Det skal handle om taco i dag, verdens beste mat. Og ja, det er bare å glede seg, for jeg har masse morsomme opplysninger om taco. Det er imponerende, altså. Det er et av de viktigste kriteriene for et godt foredrag. Ja, det er imponerende. Mitt navn er... Og så blir det kaffe og snitter... I pausen. Hører dere helt bakerst. Tusen takk for meg. Foredrag i radioresepsjonen. Ja, foredrag i radioresepsjonen hver mandag, og vi begynte jo denne foredragsspalten med at du hadde et foredrag om retorikk, Tore. Ja, det stemmer. Og så hadde du et foredrag forrige uke, Bjørte, om... Trommeslageren Jeff Porcaro og hans innsats i sangen Rosanna av ja. Toto. Og i dag skal dere få lære litt mer om taco, folkens. Ja, taco er når alt kommer til alt verdens beste matrett. Men hva er egentlig taco? Vi vet jo alle at tacoen stammer fra Meksiko, men hvor gammel er den retten, og hvordan oppstod den? Og er taco virkelig så sunt som vi tror? Først til hva taco egentlig er. Selve ordet taco kom opprinnelig fra meksikansk-spansk og betyr forfriskning. Og om taco er forfriskende eller ikke kan vel diskuteres, men at det smaker nydelig er det vel ingen verdens tvil om. Men hva er taco? Jo, det er et godt spørsmål. Da jeg begynte å gjøre research for dette foredraget, så fikk jeg raskt vite at RAE, eller The Real Academia Española, altså, som betyr Royal Spanish Academy på engelsk da, kan opplyse om at det faktisk er 27 alternative betydninger av ordet taco. Og jeg kommer til å konsentrere min oppmerksomhet til det vi i Norge og Vesten forbinder med taco, og da fant jeg denne definisjonen. Taco, taco 1, taco R, er meksikansk rett av sprøstekt tortilla fylt med krydder, takkekjøtt, ost og annet. Og det er denne definisjonen jeg kommer til å forholde meg til. Mm. Kort historikk, da de spanske conquistadorene ankom det som nå kalles Mexico City i første halvdel av 1500-tallet, så fant de at aztekerne spiste vetebasert brød med urter, bønner og squash. Og da de spanske soldatene blandet da sin egne matvarer som løk, kjøtt, kylling og hvitløk med aztekerne, så oppstod det vi i dag kaller taco. Dermed kan vi anslå at tacoen slik vi kjenner den i dag oppstod på begynnelsen av 1500-tallet. Unnskyld meg. Altså, ikke for mye. Unnskyld. Hvis man i dag drar til Sør-Amerika og vil spise verdens beste matrett, så kan man i enkelte tilfeller bli ganske skuffet, fordi taco ikke blir sett på som fredag- eller lørdagsmat i Meksiko, men som billig hverdagsmat. Mm. En hverdagstaco i Meksiko kan bestå av små tortillas fylt med grønnsaker og forskjellige deler fra hode til kua, eller faktisk sprøstekte innvoller fra storfe. Så neste gang du svarer at meksikansk mat er det beste du vet, ja, så er det sannsynligvis ikke det. Den typiske norske tacoen, som ofte har kjøttdeig, karbonadedeig eller kyllingkjøttdeig som basis, vil for den jevne meksikaner anses som en delikatesse. Fordi det er bra kjøtt, ikke bare sånn. Skjønte det. Ja. Den fornorske utgaven av taco kan inngå i matgruppen Nordmex, som altså en fornorsking av den meksikanske matkulturen. I USA så har de til og med egne kjeder som kun serverer denne gode retten taco, og jeg kan nevne i fleng Mighty Taco, Taco Cabana, Taco Bueno, Del Taco, Taco Tosca og Taco Jones. Men kanskje aller mest kjente taco-kjeden i USA er Taco Bell,
som jeg ved flere anledninger har fått tegnet av å besøke selv. Mm. Og ifølge Taco Bell sin hjemmeside så det over 6500 Taco Bell-restauranter i 48 amerikanske stater. Ah. Yes. I Norge så har det vært gjentatte forsøk på å starte opp taco-restauranter. Tacoland i Østbanalen i Oslo måtte etter flere års drift legge ned til tross for at de serverte da verdens beste matrett, og det jo litt trist. Mm. Så til spørsmålet, taco sunt? Mm. Som sikkert mange lurer på. Tja, etter hvert varierte norsk kosthold bør inneholde taco fra tid til annen, i hvert fall mitt råd, og hvis man da sammenligner taco med typisk norsk mat som ribbe, medisterpølse, forekål og så videre, så taco et sunt alternativ. Akkurat. Men hvorfor elsker nordmenn denne enkle retten fra det meksikanske bondelandet? Det vanskelig å si. Kanskje fordi vi en gang var bønder selv? Ikke sant? Nei, det ikke ferdig. Jeg ikke ferdig. Dessverre så ser mange fansmakere en litt ned på taco, en folkelig rett de aldri ville servert på den fisefine kakserestauranten sin. Mm. Og til kritikerne av taco så vil jeg bare si en ting. Fuck you and the whore you rode in on. Taco en fest, taco godt, taco meningen med livet. Mm. Og hvis noen spør meg, vil du komme på taco i kveld? Så vil svaret mitt alltid være, ja, mange takk. Hvis taco serveres, jeg på pletten i kveld. Fy søren. Tusen takk. Ja, hvis jeg skal få si noe om foredraget, så vil jeg si at jeg synes det var fryktelig imponerende. Mm. Jeg synes det var veldig mye gøy, og det var ikke noe for langt i det hele tatt, synes jeg, for det var så mye morsom faktainformasjon. Mm. Det eneste som jeg stusser litt over, som kanskje irriterer meg litt, er din personlig og enorme entusiasme for taco. Mm. At du kaller det gjentatte ganger for verdens beste mat, mm. Og at du hater folk som ikke liker taco. Mm. Det virker som du driver en slags lobbyvirksomhet for taco-bransjen. Ja. Og ikke det at det gjør noe, for det lov å trekke inn personlige erfaringer og meninger i et foredrag, men jeg synes det var til en viss grad litt spekulativt. Men for en poetisk avslutning du hadde på foredraget ditt, Steinar, mm. det var kjempeimponerende. Også morsomt å nå få vite her at i Meksiko så dette ja, det liksom hverdagsmat, det som fiskepudding liksom. Ja, fy søren. Det litt morsomt. Du får terningkast 5 av meg, Steinar. Oi, tusen takk. Ja, men det var godt å høre. Og håper du som hører på også lærte noe om denne fantastiske retten. Vi får klappe for tålmodigheten til. Ja, tålmodigheten. Det er lov å kaste terning der hjemme også. Ja, kaste terninger. Ok, vi takker for oppmerksomheten og ber The Killers komme på scenen med låta The Reasons. Takk til The Killers og For Reasons Unknown her hos oss i radioresepsjonen på NRK P3. Og herregud for en innholdsrik, innholdsrik sending av i dag, gutter. Jeg orker ikke i dag. Ikke er det. Rett i fletta på tjukken det der da. Steinar som har holdt foredrag og alt. Han har vært så flink. Ja, så skal dette bli straffen. Ja, det flaut. Litt lenger unna. For nye lyttere, det som har skjedd er at vi har hatt fingrene i sjokkmaskinen og så skutt vedkommende som fikk sjokk fra sjokkmaskinen med et gevær. Og det var blodutredelse, det var Bjørte Køstheim som skjøt i dag. Det er korrekt. Det var veldig nærme i dag, Bjørte. Velplassert skudd. Ok. Vi takker for at du har hørt på og ber deg anstendig. Ber deg. Hva du prøver å si det får være opp til deg. Jeg sier deg, det jeg skal si. Ydmykt. Ber deg ydmykhet om å laste ned vår podcast. Gå inn på nrk.no/podcast eller gå inn i iTunes og laste ned derfra. Eller trykk oppdater hvis du allerede gjør det. Hva er sånn? Jeg takker for dere. Takk for deg, Tore. Tusen takk for meg. Takk for deg, Bjørte. Takk for meg. Og takk for meg, Steinar. Og vi høres igjen i morgen. Etter oss er det Kelle Torkil. Og etter det så er det Drillpikken. Etter det. Det bare fortsetter. Det er aldri slutt. P3 for alltid. Ah, det bra. Ha det bra. For et herlig dag. For et herlig bar. For en skip fornemmelse.